Han Ola, han tjente I konningens gård. Der tjente han for kleder og for føde. Så kom der då bud ifrå Rosendelund, som siger at hans kjæreste var døde. Han Ola, han træder for konningens gård. Han gjorde all den tjeneste han kunde. Så ba han kongen om at få lov at reise ut I Rosendelunden. Av alt kan have I sitt land, slett intet vil jeg nu have, men jeg vil reise til Rosendelund og følge min kjæreste til graven. Så fager og så snilde. Så rider han over de nordiske fjeld, så hurtig som rent kunde flyve. Han Ola, han satte seg ned på en stol, rett like som han ville.